personen. Ja! Det var jævlig deilig kom da. Nei, du skal komme. Jævlig gullkamp å vinne. Det var deilig, eller ikke? Ja, det var det. Du kom og snudde det, du. Yes. Yes. Du også. Snudde det sammen. Jævlig gullmål. Bare flaksmål da, men... Men det viktigste er seieren. Nå er det semifinalen next, og så formeligvis finale. Så hemmer du. Eller ikke? Deilig. Tusen takk for støtten. Takk for støtten. Det var kjempebra. Aldri gi oss. Så deilig.